lager ekte Texas barbecue, da pelletsgriller det beste og mest miljøvennlig alternativ. Fyll på pellets, still inn temperaturen, trykk på tenn-knappen, og så er vi i gang. Du kan røyke maten i mange timer uten å etterfylle med pellets. Noen av grillene kan også styres fra mobiltelefonen. Pellets gir en fantastisk røykesmak på maten. Forskjellige typer pellets gir forskjellig smak. Happy smoking, y'all!